Tenkte å vise litt hvordan man får lagd en sånn instruksjonsfilm som dette her, og også hvordan man kan bruke Live Movie Maker til å ta opp fra webcammen på en PC. Først, programmet jeg bruker heter CamStudio Recorder, kan lastes ned fra camstudio.org, koster ikke 5 flate øre, det er lisensiert for bruk, rett og slett. Programmet som skal brukes for å ta opp fra webcammen heter MovieMaker, MovieMaker 2011. Ta et kjapt Google-søk og kommer inn på Live MovieMaker, og der finnes selvprogrammet. Det kan lastes ned. For å starte det i Windows, så trykker jeg da på startmenyen, og så skriver jeg her inn i Movie for å få fram Live Movie Maker, trykk på Enter, og da starter programmet. Her har jeg en liten filmsnutt først. Jeg skal ha inn en liten filmsnutt til, da skal jeg ha det som en såkalt webkamera-video. Og klikke på ikonet der for å få fram... Oi, ja visst, hei, hallo, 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 hallo. Der, dette er altså en liten webkamera-video, hvor jeg da kan... spille inn en video. Jeg kan starte en videoinnspilling ved å klikke på knappen sånn. Jeg kan spille inn og si noe og si hei, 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 hei og alt mulig sånt noe, og vise forskjellige ting og gjøre alt som man egentlig gjør på en webkamera. Jeg kan også stoppe videoinnspillingen sånn her ved å klikke på knappen. Da får jeg beskjed hva skal film, hva skal barnet hete. Siden jeg er helt fantasivløs akkurat nå, så ble det navnet. Her er da en liten kortsnutt på filmen. Etter den kortsnutten, altså borti her, så skal jeg da legge inn filmen som jeg straks er ferdig med nå. Hallo!